Det var Tiamat, ferdig med sin låt. Den heter Ancient Entity. Og bare nevne før jeg setter over til Darkthrone-folket her, at Tiamat har fått to nye medlemmer, og de to andre de har gått til andre band. Så jeg kjenner jo ikke disse folka her, de har jo skrevet et eller annet merkelig som navn på... Folk da, helst låter Juk, A.D. Lord og Oak Pitch, det forteller meg ikke så mye, men skit da jo, vi ferdig med Tiamat for I dag. Da skal vi over til et lite intervju med Darkthrone her, og aller først kan jeg fortelle litt av denne venn vi har her I studio som representerer Darkthrone. Ja, det Ted Skjellum her, spiller gitar og synger. Ivar Enger, spiller gitar. Hvor lenge har dere spilt gitar? Spilt gitar... vet ikke. 4-5 år, kanskje. Samme her. 4 år, tenker jeg. Begynte samtidig omtrent. Yes, når ble Darkthrone dannet? Desember 87 ble Darkthrone dannet av gulvet, da, som begynte, tror jeg. Det var det hele. Så kom da Ivar og Dag. Kom senere inn. I 1988? Men ble med I 87 den. Jeg begynte I 88, kom litt senere ut. Etter de hadde gitt ut første demo, så kom jeg I tørslene. Så jeg kom I våren 88 da. Mm-hmm. Hvorfor ble Darkthrone dannet? Svar på grunn av at dere ikke hadde noe å finne på, eller? Nei, ja. Noe bedrev I tiden med. Mm-hmm. Fortell litt om de demoer dere har spilt inn. Hva synes dere nå I forhold til da dere spilte den, for eksempel? Ja, første demoen var ikke jeg med på, Land of Frost. Den var kanskje farlig å nevne det her, slå meg de andre her. Så da hopper vi rett over til neste demo, som ga ut I 88, Tulkandra. Forholdsvis... bra produksjon, men vi liker ikke det nå da. Litt for trash for oss. Senere I 89 kom live-demoen fra Bootleg, Kromlik, som heter det sånn. Det den vi fikk platekontrakten og greier da. Mm-hmm. Så den jo... ja. Ja, der har vi nettopp hørt bra produksjon med Darkthrones Soulside Journey. Og dere mener sikkert at dere kunne gjort noe annerledes? Ja, vi kunne jo fått litt høyere bass og sånn, vi skal på neste, og så litt nærmere produksjon. Det det eneste? Ja, alltid noe man kan forandre på. Ser vi når vi kommer I studio neste gang. Fortell meg litt om beste band og favorittband og beste hjelpe 90 og litt sånn småsaker. Ja. Altså, snakker om death metal, altså, så liker jeg Morbid Angel
egentlig best mål til en låt opp seg. Klart det finnes jo mange bra beste kadaver har gitt ut en jeg synes den skiva sjef altså. Det som en beste skive I 90. Det var litt vanskelig. Ja, men det vet jeg ikke, jeg har ikke tenkt over, det så mye bra altså. En tur, men det særlig ikke opp med sånn klar ener eller noe sånt da. Det flere som veldig kommer til å kjempe på førsteplass, mener du? Altså, jeg vet ikke. En tur, jeg ser ikke på dem som ener akkurat, men det jo bra da. Det jo det. Har ikke noe vondt å si om dem. Når fikk jeg omverdenen din test for Darkthrone? Ja, vi begynte jo å skrive brev så fort bandet ble startet, da. Så da har det blitt masse brev og sånn, så bare skrivet og skrivet. Så det... Spesielt mye som kom etter tullkamera? Ja, når det hadde begynt å skje noe, ja. Etter det, og det var vel I 88, ja. Da begynte det å få litt mer kontakt med omverden, da. Når og hvordan ble kontakten med Pisvill opprettet? Ja, det var Gulløs som sendte en demo når jeg hadde spilt en kromløk. Sendte demoen til Pisvill. Det ble kontrakt med en gang, eller bare dro dere ned dit for å prate Nei, med fyren og sånn? Nei, det gjorde det ikke, men vi fikk jo andre tilbud da. Så kom jo det etter hvert da. Hvor mange andre tilbud fikk dere? Det var rundt 11-12 tilbud, tror jeg, fra forskjellige steder. Og så, som sagt, Pisvill-kontrakten, den kom jo... det var den siste vi fikk, altså at vi sendte til Pisvill sist, for at, ja, det gjorde vi, og da fikk vi beskjed om å ikke signe noen andre før de hadde skrivet tilbake til oss, da, så jobbet de med saken, og når vi fikk det brevet, så var jo saken klar, da, så da skrev vi under der hvis vi fikk det, og det gjorde vi. Det noen kjente plasselskap som har kontaktet dere, eller bare sånne meget små? Ja, det Underground Labels, det det... Det blir vel ikke noe større, altså Pisvill og Eurek er jo de to ledende innen sånn musikk da, så... Du fikk ikke tilbud fra Nuclear Blast? Nei, vi sendte ikke inn, og ikke interesserer oss ikke der. Yes, siden du mente at Kadaver var bra, så kan vi jo spørre deg to låter som kom etter hverandre her fra deres debut-LP, hadde du sånn Nating Anxiety. Han kom på Necrosis, og de to låtene jeg har tenkt å spille, det til Petrified Faces og Illuminate. Der var vi ferdig med Kadavers to låter, Petrified Faces og Illuminate, fra Hallucinating... Og mens vi inne på norske band, så kan vi spørre dere om hva dere synes om scenen I Norge akkurat nå. Death metal-scenen I Norge har aldri vært noe særlig, altså sammenlignet med andre land. Så det ikke akkurat mye respons å få på death metal, da. Det mer trash og disco her I Norge. Jeg hadde nettopp tenkt å spørre dere hva dere synes om Norge I forhold til Sverige og USA og Tyskland. Nei, det vel her labbert, vel? Så kommer det alltid litt etter. Så Sverige, altså, det er så mye mer utbredt death metal her, altså. Det ganske bra. Samme I Danmark også er det skikkelig miljø for sånt, altså. Her I Norge det ikke noe steder for band å spille og sånt, så det blir heller labbert, ja. Til og med kommunene går der imot, men det ikke bootleg og diverse. Hvem det som står for låtskrivinga, og hva handler tekstene deres om? Ja, det... Låtskrivinga, det er Dag Nilsen på bass, og jeg, da, og Gulve, som står for, og tekstene da Gulve som skriver. Så det... Ja. Det bare Gull som skriver tekstene, det han alltid gjort, og det kommer han sikkert alltid til å gjøre også. Det ikke noe for oss andre. Han Gull skriver bra tekster, og det legger ikke vi oss opp I. Det sånn standard at det handler om død og fordærelse, eller? Nei, det det ikke. Gull skriver det han tenker, altså
Det blir satanisk poesi, som man kaller det. Så han, teksten hans ganske dype, så det ikke mange som forstår det, for han skriver ting som han plutselig faller ned på han, som han tenker.